President, det er gledelig at denne sal har kommet til enighet om et klimaforlik som det har vært jobbet med over noe tid. Litt for lenge egentlig, men når det først kom så ble det rimelig bra. Vi hadde gjerne sett at alle partiene hadde stått bak det forliket, og jeg synes det var litt unødvendig med den deler av debatten i dag som har prøvd å holde Fremskrittspartiet utenfor. Jeg vil egentlig berømme Fremskrittspartiet, for de var interessert i å være med på det samme forliket de også. Dette klimaforliket det omfatter hele samfunnet vårt, og i ganske så stor grad. Alle deler av samfunnet blir berørt. Og det er ikke noe tvil om at det vil bli krevende. Det vil bli svært krevende i de årene som kommer. Men også gledelig at vi skal kunne få anledning til å gjennomføre de tiltakene som det nå må settes i verk. Og det er faktisk på tide, for tiden går, og vi vet at i neste NTP, når vi skal tenke på den siden, siden jeg sitter i transport- og kommunikasjonskomiteen, som vil bli berørt ganske mye av dette her, og spørsmålet til statsråd Kleppa var tidligere i dag om hvilken grad dette her vil få innvirkning på NTP. Helt klart må det, etter min mening. Transportsektoren er jo den som vil utgjøre veldig mye av innspart klimautslipp, hvis det gjøres riktig. Og det snakket en del om intercity-triangelet her i dag, og vi vet jo at jeg har ikke hørt noen som har vært uenig i at det må gjennomføres raskest mulig. Spørsmålet er hva raskest mulig kan være for noe, for det koster uhorvelig mye penger. Men det er ikke bare IC som er viktig. Tog som sådan er veldig viktig i denne sammenhengen her, og særdeles tog som går på elektrisk kraft, altså grønn energi. Jeg hadde gleden av å være med på jubileumsfeiringen av Nordlandsbanen på sist torsdag, som gikk fra Trondheim til Bodø. 50-årsjubileum fra den banen ble åpnet. Det var en fin begivenhet, og fint å få lov å være med på. Men på grunn av usikkerheten på flyplassene så tok jeg tog herfra. Så jeg fikk anledning til å reise med et tog som gikk på grønn energi herfra til Trondheim, men da var det jevnt slutt. Så Nordlandsekspressen den gikk på et diesellokomotiv som mange påstår utspyr mye mer CO2 enn faktisk busstransporten gjør. Og det er mye som skal gjøres på den banen, så jeg ser at statsråd Kleppa ikke er til stede lenger, men jeg formoder at det kan bli brakt over, det jeg forsøker å si her. I Midt-Norge så har fylkeskommunene tatt skeia i egen hånd for å få dette til å gå litt raskt. De har bevilget penger til å foreta en utredning av elektrifisering av jernbanen fra Trondheim til Steinkjer. Et meget viktig tiltak i klimasammenheng. Jernbaneverket er villig til å utrede, og fylkeskommunen er villig til å betale. I dag venter vi på et svar fra statsråd Kleppa, og det har vi gjort nå i flere uker. Så jeg håper at dette kan bringes over til Kleppa, så det går an å starte den utredningen rimelig fort.